Jeg vet ikke. Det var smerten min til veldig tidlig. Siste fem rundene var egentlig bare å overleve. Gikk dårligere og dårligere. Pulsen droppet og vatten droppet og kroppen bare var mer og mer stivnet. Jeg vet ikke. Det gikk veldig dårlig. Når vi kom hjem fra Sør-Afrika, så var vi så heldige og fikk låne en kjellerleilighet av noen venner for å bo ganske billig, så vi kan forhåpentligvis kjøre samme prosjekt neste år. Da har vi flyttet inn her, i Sturlasvei, ved gressbanen. Et digert hus. Men vi har da lånt kjelleren. Vi fortsetter å bo ganske primitivt. I håp om å få spart mest mulig penger og fortsette å følge drømmen. Nå skal dere få være med inn og se på huset vårt. Ja, da er det to dører. Safety first. Så kommer vi inn til flott furu. Eller trepanel. Første etasje først. Her har vi da altså stuen. Flott innredet. I litt 60-tallsstil, tipper jeg. 70. Så et sykkelstasj, et rom til. Her må gamlemor tøye hver morgen, for nå er jeg bikket 30, så nå er jeg så stiv som en 80-åring når jeg står opp. Litt diverse, så vi blir sultne. Husk på at vi klarte å oppnå noe, så langt. Og fikse sykkelting. Man får litt sånn der hyttefeeling å bo her. Nå skal vi gå ned i kjelleren. Dette er egentlig ganske praktisk da. Skorommet. Man henger opp klær her. Går vi ned i bratte trappa. Kommer vi rett opp i senga. Det som også er veldig fint er at senga er her. Så når du våkner om morgenen så er det ca. 1 meter til kaffemaskina. Og så kan du bare svinge deg 180 grader, så er du på kjøkkenet. Da har vi det vi trenger. En vask og en platt topp. Og så må du sikkert på do. Og da er det bare å gå rett inn her. Så vi har det vi trenger, men ikke så mye mer enn det. Tommy er ute på siste økta si, fordi i morgen da er det planlagt Everesting. Everesting er altså å klatre like høyt som Mount Everest, altså 8848 høydemeter på sykkel i en økt. Og det var noe vi skulle gjøre sammen, men jeg har klart å dra på meg en eller annen magebakterie, så jeg er helt ute å kjøre. Og når jeg bruker en time på å spise frokost min, da er det noe alvorlig gærent. Så det har jeg ikke sjans til, så da blir jeg support og kameradame i morgen. Det er egentlig jævlig kjipt. Jeg hadde egentlig gledet meg til, ja, trodde eller jeg, gledet meg til å sykle 24 ganger opp og ned til Tryvann. Men det får bli en annen gang. Så nå er jeg egentlig bare, ja, fikse litt hjemme her og ordne det til, så Tommy får en bra opplevelse i morgen. Vi skal klatre i Tryvann. Det er litt sånn litt uoptimal bakke, i og med at det er ikke så veldig bratt. Og nedover kjøringene er veldig krevende. Det er veldig mye trafikk. Og så ja, man får liksom veldig lite høydemeter per gang da. Hvor lang tid skal du bruke ned, cirka? Vi har regnet på det. Vi skal bruke cirka 21-22 opp og 6-7 minutter ned. Så runde på under 30 minutter tror jeg det skal være mulig. Altså, det er jo ikke noe andre type konkurranse om dagen. Det er jo ikke noe annet man kan måle seg mot. Og så er det sånn at jeg er jo ikke god nok til å begynne å gå ut og ta kummer her og der. Som de fleste gjør. Så jeg må liksom bare sette meg sånne rare mål da. Så du kan føle litt mestring også? Ja, jeg føler meg liksom bra. Ja, det håper jeg at det går bra mål, så du kan føle deg litt bra.
En runde til på tisse. Skal vi gå? Ja. Han skal ha to salttabletter, parasett og magnesium. For krampe, salttap og vet ikke, det fanns det sikkert. Helt dagen, men forhåpentligvis så kan det snu. Så sa han at han kjente på at han snart fikk litt kramper, så da tok han noen salttabletter og magnesium. Så da får vi se om det ror seg. Ja, bortsett fra at det tungt å sykle oppover, så er det jo, man må få i seg nok næring da. Nå hadde vi med 25 gel og 10 barer og 2 bananer og boller og sportsdrikk. Så det er egentlig det da, at du kan bli jævlig dårlig i magen når du får i deg så mye sukker. Da har vi jo valgt fredag da, i stedet for lørdag, fordi at vindforholdet var litt bedre. I morgen skulle det være veldig mye mer motvind. Og vi har jo syklet to litt sånn testløp oppover her. En på 6 timer, en på 3 timer. Og det vi så var at på de dagene hvor du har litt mer vind, versus litt motvind, så vant vi faktisk 1 minutt oppover på samme watt. Så det er ganske stor forskjell da. Så derfor valgte vi i dag, selv om det kanskje er litt mer trafikk, men håper at man vinner på værforholdet. Ellers så er temperaturen veldig bra, de sykler jo kort, så sånn sett så er det bra. Så jeg er vel egentlig ikke så veldig med å klage på. Det er litt tungt å sykle alene. Jeg savner Karo, men jeg har litt russemusikk her, og etter hvert litt podcast. Så det er veldig koselig å møte gutta. Da får jeg litt motivasjon. Og jeg har smågodt i lomma. Og svett i øya. Jeg prøver å holde skjema. Han klarer det. Tommy har fått en liten nedtur, så han kjører litt alene nå for å se om han kan komme seg opp igjen. Jeg håper han gjennomfører. Bare få litt stil på næringen og sånne ting. Det kan ta litt tid. Sliten, og så klarer jeg fullføre når man er halvveis til Everest. Så dette blir spennende. Eller har man bare en skikkelig dupp, og så når man kjenner på at man er over halvveis, så bare får det bedre. Så det. Kjent om det ikke går nå. Vi gir seg liksom. Du vet, som en smart mann Christian Blummefelt sa, den smerten med å gi seg er verre enn den smerten man må ha for å komme imot, så får jeg håpe at han tenker på det. Vi får gå heie. Jeg tenker alternativ nummer 1 er jo at han har blitt tjukk, siden jeg var tjukk, eller er tjukk. Ja, det er vel egentlig bare det. Her. Så ser det greit ut. Så
Hvorfor er du svimmel? Jeg vet ikke. Men har du spist bra? Jeg vet ikke. Helt det er Red Bull. Ja. Nå har vi tatt bare 12 runder. Jeg er så ferdig. Jeg vet ikke. Spis den. Jævlig svimmel. Du sykler. Kom igjen! Bra jobba! Det er veldig rart å være så sliten så tidlig, da. Her er noe som har gått gærent. Nå har jeg spist en skall, så jeg vet ikke. Jeg vet ikke. Det var smerten min til veldig tidlig. Hvor lenge holdt du på? Jeg tror jeg holdt på 1500-1600 eller noe. Eller noe. Men siste fem rundene var egentlig bare å overleve. Gikk dårligere og dårligere. Pulsen droppet og vatten droppet og kroppen bare var mer og mer stivnet. Det gikk veldig dårlig. Jeg hadde ikke forventet dette her. Men Kristian og Julie er jo i løpet, så prøv å heie på den. Nå er jeg på runde 20. 3,7 runder igjen. Ja. Det begynner å bli ganske tungt. Vatten har droppet litt. Jeg begynner å bli småkvarm. Men jeg må bare trykke på en næring, så... Håre. Å, shit! Nå blir det nesten klant seg i låret. Nå begynner jeg å fastle høye. Altså, jeg bryr meg ikke. Jeg skal bare i mål, jeg. Du skal siste på den veien. Hvor går det, gamle far? Få se hvordan det går. Når du ikke klarer å fullføre det, så er det bare å ta den rydda en hende. Er du ferdig? 8.50, kan jeg se på computeren? Jeg vet ikke, er det riktig det? Sliten. Hvordan var det? Ikke gjør det. Jeg unner ingen det her. Når begynte det vondt? Nei, altså, jeg hadde det veldig gøy fra sånn 8 til 15. Da hadde jeg en opptur, ja. Når du begynte å slite skikkelig. Ja. Også fra sånn 15, 16, 17, fram til 20, da var det vondt, men jeg klarte å holde vatten. Så det var så tøft. Fra 20 inn, så jeg bare, du dropper. Du har ikke sjans til å holde. Da bare, ja nei. Så da tok jeg i Paracet og sånne der antidritepille, så magen ble litt bedre og drakk litt vann. Okay. Kom igjen! Hvor mange høydemeter har du? For lite! Fitte! Åh, kom igjen! Hvor mye lite? Skjema, jeg kjørte langt ned i Besserud! Hvordan er du på? Så rart jeg er litt sur. Vær sur! Bruk den sinnen til å være helt rå, for det er du! Hvor mye mangler du? Ta opp beskjed! Kom igjen da! Kom igjen, Julie! Heia, heia! Hva er det? Æsj! Følg deg mot det! Kjøre! Skrattur i Julie nå! Takk! Takk for pust! Dumme klokke! Trio er folksomt, altså. Man får jo heia, så har jeg så fin support. Men det føles bra, men det er bare en mental kamp. Jeg går opp i 14, 16, 22. Shit, hva var det vi tenkte med når vi bestemte oss for det her? Aldri gjorde det igjen.